Oppdatering av forvaltningsplanen for det marine miljøet i Barentshavet og havområdene utenfor Lofoten er et omfattende og viktig dokument. Formålet er å tilrettelegge en balansert utvikling, hvor vi både benytter oss av de mulighetene havområdene gir oss for verdiskaping, og samtidig gjør dette innenfor en bærekraftig ramme som tar hensyn til den økosystembaserte forvaltningen, som også Høyre stiller seg bak. Bondevik II-regjeringen la fram det som den gang var verdens første havmiljømelding, nemlig stortingsmelding nr. 12 fra 2001-2002, Rent og rikt hav, og introduserte med dette en helhetlig økosystembasert tilnærming i forvaltningen av våre havområder. Forvaltningsplanene har kommet som en oppfølging av disse, og disse har vært gode verktøy for å se både verdiskaping og naturhensyn i et helhetlig perspektiv. Det er gledelig at miljøtilstanden i disse havområdene betegnes å være i hovedsak god, selv om det for enkelte arter er en mer krevende situasjon. Dette gjelder noen fiskearter, og det gjelder sjøfugl. Årsakssammenhengen til at disse artene har utfordringer er til dels ikke helt klarlagte. De store fiskebestandene er i god forfatning, og dette vitner om at det har vært gjort gode forvaltningsmessige grep både med hensyn til beskatning, men også med hensyn til kontrollregime og samarbeid med bl.a. Russland. Det er mye spennende som skjer i de havområdene denne forvaltningsplanen omfatter. Dette gjelder ikke minst innenfor det som er Norges største og viktigste næring, nemlig petroleumssektoren. Statoil gjorde nylig et funn på Skrugard i Barentshavet, og dette funnet har på mange måter gitt nytt håp og inspirasjon til fornyet optimisme i forhold til hva disse havområdene kan inneholde av petroleumsressurser. Avtalen mellom Norge og Russland om delelinjespørsmålet bidrar også til økt optimisme i området, og det er positivt at Oljedirektoratet har varslet at de i løpet av få uker vil gå i gang med seismikkinnsamling i dette området for å kartlegge ressurspotensialet med hensyn til mulige olje- og gassforekomster. Det er bra at Norge kommer tidlig på banen, og at vi på denne måten kan bidra til å sette miljø- og sikkerhetsstandard i dette området. Et viktig spørsmål knyttet til denne oppdateringen av forvaltningsplanen dreide seg om hvorvidt en konsekvensutredning for olje- og gassaktivitet i områdene ved Lofoten og Vesterålen skulle igangsettes. Høyre er skuffet over at regjeringen, og kanskje særlig Arbeiderpartiet, ikke ønsker en konsekvensutredning i inneværende stortingsperiode, og heller tar til orde for en såkalt kunnskapsinnhenting i disse spørsmålene. Hvorfor er Høyre skuffet? Høyre har en tydelig politikk innenfor dette området. Vi ønsker en petroleumsaktivitet utenfor Lofoten og Vesterålen velkommen. En konsekvensutredning for oss er mer et spørsmål om på hvilken måte områdene skal åpnes, og hvilke krav skal stilles i den forbindelse. Norsk oljeproduksjon har vært fallende fra toppåret i 2001. Siden den gang har produksjonen falt med om lag 45%. Samtidig så er det ventet fall i gassproduksjonen fra 2020. Jakten på nye funn må derfor trappes opp, først og fremst ved at det åpnes nye leteområder. Dersom vi ikke klarer å få fram nye gassfunn, vil volumene på gass produsert fra norsk sokkel altså avta allerede fra 2020. I disse dager så legger Europa sine strategier innenfor energiområdet. Ulykken ved kjernekraftverket i Fukushima har gjort at store land i Europa nå har besluttet å stenge ned sin kjernekraftproduksjon, eller å la være å realisere planlagte prosjekter. Dette innebærer at de viktigste av våre markeder kommer til å ha store energibehov fremover. Og selv om veksten i fornybar produksjon kommer til å være til stede, vil også behovet for norsk gass sannsynligvis øke, siden klimautslippene fra denne type energiproduksjon er under halvparten av de utslippene produksjon basert på kull representerer. Dersom EU skal våge å satse på ytterligere bruk av gass i forhold til sin egen forsyningssikkerhet, må disse ha en viss grad av sikkerhet for leveranser i et langsiktig perspektiv. Regjeringens utsettelse av spørsmålet om konsekvensutredning og åpning av områdene ved Lofoten og Vesterålen sender dessverre et signal i feil retning. Det vitner ikke om en regjering som i handling ønsker å sende et tydelig signal til EU om at Norge skal være leveringsdyktig på volumgass i flere tiår fremover. Dette beklager Høyre. Også for industrien vil en konsekvensutredning og åpning av områdene være et positivt signal. Det er faktisk ikke lagt ut nye områder siden 1994.
Vi har fra Høyres side definert noen hovedutfordringer for norsk petroleumspolitikk fremover. Og den første av disse å sikre næringen tilgang på nye, attraktive områder. Havområdene utenfor Lofoten og Vesterålen definert som attraktivt område. Og Oljedirektoratet har gjennom seismikkinnsamling også estimert ressursene til å være betydelige. Vi tror at en olje- og gassaktivitet kan forenes med hensyn til både miljø og til andre brukergrupper av havet, enten det dreier seg om fiskeri, eller reiseliv, eller andre aktiviteter. Nye teknologiske løsninger bidrar ofte til dette, slik at det fra vår side handler mer om å stille krav til denne aktiviteten, så vil de ulike selskapene kunne komme opp med løsninger som innfrir disse kravene. En spesiell utfordring i disse områdene kystnær beliggenhet, og til dels en smal sokkel. Arealkonflikt med fiskerinæringen må tas på alvor, og det kanskje spesielt i perioder med seismikkinnsamling at dette problemet størst. Høyre mener at dette må kunne løses gjennom strenge krav til hvilke perioder seismikkinnsamlingen kan foregå, samt å gi pålegg om en samordnet innsamling. Og ofte det i seismikkinnsamling at konfliktnivået høyest i forhold til fiskerinæringen, og derfor så det samarbeid og de tiltak som blant annet Oljedirektoratet og Fiskeridirektoratet har jobbet fram sammen, det å kurse fiskerikyndige for å gi disse økt kompetanse viktige bidrag for å få ned konfliktnivået mellom disse to ulike næringene. Høyre er også skuffet på vegne av landsdelen. Området Lofoten og Vesterålen en region som generelt preget av en befolkningsnedgang, og som etter hvert møter store demografiske utfordringer. Høyre ønsker å bidra til at denne regionen kan få utnytte olje- og gassressursene til lokale og regionale ringvirkninger. Dette vil gi ny optimisme i området, og ungdommen vil ha en mulighet til interessante jobber i sitt nærmiljø på en annen måte enn det som tilfellet i dag. Dagens utsettelsestaktikk rammer regionen unødig. Energi- og miljøkomiteen var nylig på komitéreise i Lofoten og Vesterålen, og der ble det stilt spørsmålstegn ved hvorfor eiendomsprisene på Sortland lå overraskende høyt. Svaret var at få tør å investere i ny bolig fordi innbyggerne usikre på fremtiden. Altså om det blir olje- og gassaktivitet i området eller ikke. Blir det petroleumsaktivitet, tør innbyggerne investere. Blir det ikke denne type aktivitet, vil heller ikke innbyggerne satse i dette lokalsamfunnet gjennom den langsiktige investeringen et husprosjekt faktisk er. Høyre er tydelig på at vi ønsker lokal- og regionale ringvirkninger som følge at det åpnes for petroleumsaktivitet i disse områdene. Vi har tidligere foreslått et næringsfond eller infrastrukturfond på 5 milliarder kroner, og i inneværende års statsbudsjett foreslår vi å bevilge 200 millioner kroner til kompetanse- og leverandørutvikling, nettopp for å bidra til at næringsaktørene i dette området får muligheten til å utnytte en petroleumsaktivitet. Det har vært lagt frem ulike rapporter om hvilke lokale og regionale ringvirkninger en petroleumsaktivitet vil kunne ha. Jeg vil gjerne fremheve den såkalte industriskissen til Statoil, som etter min oppfatning går langt i å love både ilandføring, landbasert aktivitet, lokale arbeidsplasser og store inntekter til de ulike kommunene. Noen vil hevde at dette er løse ideer, men jeg mener at vi etter å ha opplevd hvilke ringvirkninger Snøhvit-prosjektet og nå senere Goliat har hatt for Hammerfest-området, så vitner dette om at petroleumsaktivitet gir muligheter i et nærområde. Disse mulighetene ønsker vi fra Høyres side også å kunne tilby lokalsamfunn i Lofoten og Vesterålen. I tillegg så har den norske stat store inntekter fra denne sektoren. En utvikling av olje- og gassressursene i området vil gi store inntekter også til staten og til videreutvikling av velferdssamfunnet. Et siste moment er at det ved aktivitet kan tenkes at infrastrukturen for Norskehavet forlenges nordover og kan representere et viktig bidrag på veien til infrastrukturkobling helt opp mot Barentshavet. Og da blir det åpnet for replikkordskifte, begrenset til inntil 3 replikker. Det første replikant er representanten Bendix Harald Arnesen. Arnesen, vær så god. Neste replikant er representanten Snorre Serigstad Valen. Høyre har i prosessen med forvaltningsplanen gått veldig høyt på banen og krevd konsekvensutredning. Og ofte har de kritisert Arbeiderpartiet i denne sammenheng. Vi hørte det senest nå i dette innlegget fra Meling. Men jeg vil minne representanten Meling om at Høyre i sin siste regjeringsperiode slett ikke var så aktiv. I Bondevik II-regjeringen satt Høyre sammen med KrF og Venstre, og de er jo ikke Stortingets mest petroleumsvennlige parti.
Hva årsaken til at Høyre har en annen oppfatning om oljeutvinning i nord nå enn de hadde da de satt i regjering? Denne regjeringen har jo lagt til rette for god utvikling i oljenæring og gassnæringen. Og det har aldri vært større aktivitet på sokkelen enn nå. Og vi ser både at oljenæringen og en leverandørindustri som i god vekst. Jeg mener at regjeringen har i forvaltningsplanen lagt opp til en skrittvis utvikling av oljenæringen i nord, og denne forvaltningsplanen etter min mening et stort skritt for oljenæringen i nord. Meling, vær så god. Høyre absolutt styringsdyktig på disse områdene, og det viste vi også gjennom det samarbeidet med Kristelig Folkeparti og Venstre under Bondevik II. Noe av det første den regjeringen gjorde, var å åpne for Snøhvit-utbyggingen. Og vi vet alle hvilke ringvirkninger dette har hatt for Hammerfest-regionen og for Finnmark og for den nordlige landsdelen. Når vi behandlet Snøhvit-utbyggingen, så ble det estimert at de lokale ringvirkningene ville ligge på rundt 500 millioner kroner. Og de som var skeptiske til denne utbyggingen sa at dette var alt for høyt estimert. Nå kjenner vi jo historien i etterkant at de lokale og regionale ringvirkningene har vært i milliardklassen. Så Høyre har ingenting å skamme seg over i forhold til vår historie under Bondevik II. Tvert imot, sammen med Kristelig Folkeparti og Venstre, så viste vi at vi kunne styre en utvikling også når det gjaldt utvikling av petroleumsressursene i nord. Og neste, og så langt siste inntegnet replikant, representanten Snorre Serigstad Valen. En fellesnevner for de fleste ringvirkningsrapportene som er gjort, altså både i forbindelse med forvaltningsplanen, men også gjennomført av uavhengige, det er at anslagene for lokale ringvirkninger, arbeidsplasser og inntekter er mye lavere enn de løftene som er gitt av enkelte politikere og deler av oljebransjen i løpet av denne debatten. Et fascinerende eksempel er jo hvordan Statoil fortsatte å love bort like mange tusen arbeidsplasser etter hvert som de sannsynlige anslagene for oljeforekomster i området ble justert nedover og nedover. Og det er jo interessant. Så er det jo sånn at Statoil-rapporten som representanten Meling sikter til, den legger jo nærmest til grunn, så vidt jeg leser den i hvert fall, at Statoil tildeles alle lisensene i områdene. Altså hvis ikke så kan jo ikke Statoil garantere for ilandføringsanlegg både her og der og alle ringvirkningene de gjør. Så det er mitt enkle spørsmål, hvilke garantier har representanten Meling for at Statoil ville fått styringa med alle lisensene i en eventuell åpning av Nordland 6 og 7 og Troms 2? Meling, vær så god. Det forholdet er ikke noe representanten rår over. Men uansett om det er Statoil eller det er andre selskaper som får anledning til å utvikle disse områdene, så gir denne industriskissen for Statoil et overblikk over det som kan tenkes av lokale og regionale ringvirkninger. Og jeg vil igjen påpeke den gode utviklingen som har vært i Hammerfest-området. Og Hammerfest kan på mange måter sammenlignes med Vågan i forhold til det utgangspunktet de hadde i befolkningstall før Snøhvit. Og vi ser at Hammerfest har hatt en sterk økning i sin befolkningsutvikling, mens Vågan har gått motsatt vei. Vi ser at etableringslysten er stor i Hammerfest-området, at det har gitt store ringvirkninger både når det gjelder arbeidsplasser, når det gjelder inntekter til kommunen og verdiskaping i regionen. Og vi har ingen grunn til å tro at ikke det samme skal gjelde også for områdene ved Lofoten og Vesterålen. Ja, det har meldt seg ytterligere en replikant, og det er representanten Erling Sande. Sande, vær så god. Senterpartiet er jo mot en konsekvensutredning når det gjelder områdene Nordland 6 og 7 og Troms 2. Argumentasjonen har vært at dette er en del av en åpningsprosess, sånn vi ser det. Så har jo argumentasjonen fra Høyre og andre rundt om i landet vært dette handler om en kunnskapsinnhenting, og hvorfor er en så redd for ny kunnskap. Så hører jeg representanten Meling sitt innlegg der hun veldig tydelig sier hva hun legger i en konsekvensutredning. Det er altså ikke et spørsmål om områder skal åpnes, men på hva måte de skal åpnes, og hva krav som skal stilles når denne åpningen skjer. Oppfatter jeg at representanten Meling er enig i Senterpartiet sitt syn på konsekvensutredning, at det rett og slett er en del av en åpningsprosess? Meling, vær så god.
En konsekvensutredning trenger ikke nødvendigvis være en del av en åpningsprosess, men viser seg i en del tilfeller at det er en del av en åpningsprosess. Men representanten Sande vet like godt som meg at den også har hatt konsekvensutredninger og ikke åpnet for aktivitet i de områdene som er konsekvensutredet. Nå synes jeg at Senterpartiets holdning i denne saken er noe undrende i forhold til det verdipotensialet, de arbeidsplassene, de inntektene til lokalsamfunnet som en olje- og gassaktivitet ut forbi Lofoten og Vesterålen kunne representert for disse lokalsamfunnene. Og fra min side så ser jeg ikke noe som kan være i nærheten av å representere det samme potensialet. Men jeg håper jo at Senterpartiet har noen gode alternativer, siden de da går høyt på banen og er imot selv en konsekvensutredning av disse områdene ved Lofoten og Vesterålen.